Take me home, synger 9-klassingene på Danielsen ungdomsskole. Men i dag handler det ikke om å gå hjem, men å gå på ny skole. Neste høst skal nybygget stå klart på utsiktstomter mellom Storhall Karmøy og Fiskerimuseet på Vea. Vi så at dette var en strategisk flott tomt som lå ledig her, mellom Storhall Karmøy og Fiskerimuseet. Og vi tenkte at vi kunne få en bedre skoleplass, både til undervisning, rekreasjon, aktivitet. Så vi kjempeheldige. Jeg synes det fantastisk. Det kommer til å bli en nydelig skole vi har sittet på her, når vi har fått liksom kommet med ideer selv og sånt. Og jeg synes det har vært veldig kjekt, og synes det er kjekt at vi endelig får starte og bygge nå da. Hva ønsker du deg da? Det hadde vært veldig kjekt med kaniner på Danielsen. Men det, vi kom med forslag, men jeg tror ikke det blir, men det hadde bare vært løy med kaniner. Kaniner? Jo da, det er for all del. Det er kjekt med dyr. Hva ønsker du deg av den nye skolen? Ja, jeg er jo musikklærer, så god plass til trommer og gitar og bass og alt mulig. Det står høyt på min ønskeliste. Får du det? Ja, det skal, vi får i hvert fall musikkrom. Det er sikkert og visst. Du får ikke kaniner kanskje, men hva får du som du digger? Vi får større klasserom enn vi har nå, så det er ganske kjekt. Også musikkrom da, jeg synes musikk er kjekt og sånt, så det er veldig kjekt at vi får en skikkelig skole. Rundt 250 møtte opp til spadestikk og grunnsteinsnedleggelse i dag. Elever, lærere, lokale politikere og to ministre. Bare en av de har fartstid bak spakene i en gravmaskin. Og så må vi jo arbeide litt han herende statsråden som skal grave gravmaskin. Det er fint. Vi har godt av å lære noe annet. Og det er godt å komme i en sånn situasjon hvor du ikke kan alt. Det har vi gyselig godt av. For du har suttet bak spaken i en gravmaskin før. Ja, det har jeg. Og jeg tok opp halve kaien og halve asfalten. Men det er, vi har så godt av å gjøre ting vi ikke har gjort før. Og lære av det, det tror jeg er bra. Klarer han det nå? Ja. Bare for det djupt nok, så skal han få det. Han har sovet her en dag, så har det sikkert gått bra. Du måtte prøve deg noen ganger. Det var veldig gøy, og jeg har blitt enda mer imponert over de som faktisk kan dette. Men jeg fikk jo heldigvis til litt da. Nei, dette er jo skamkjekt da, å få lov til å være med på en sånn begivenhet. Politikerne på Karmøy er delte i synet på etableringen av nok en privatskole i kommunen. Over byggeprosessen, over alt i sammen. Vi legger det alt i dine allmektige hender. I ditt navn. Amen. Kristendommen står sterkt i Karmøy, sa du. Så vet vi at i enkelte andre kommuner så ville det blitt lagt ned veto mot at de fikk bygge. Og her har de fått den fine tomten. Ja, det er en fantastisk tomt. En nydelig utsiktstomt. Og så ligger jo voldsomt greit plassert også, i forhold til andre fasiliteter som er viktige i bygget. Da. Så her kommer det til å være godt å være elev. Og her kommer det helt sikkert også til å være både godt og spennende å få lov å jobbe og være lærer. Men det var uenighet på forhånd. Ja da, det var det. Altså, i denne saken så er det klare partipolitiske skillelinjer. I dag så representerer jeg Karmøy kommune som ordfører, og da er det min oppgave også å representere det som flertallet i kommunestyret gjorde i denne saken. Og de har sagt ja til reguleringsplan, de har sagt ja til at denne skolen skal bygges, og da vil jeg være med selvfølgelig til å heie frem det prosjektet. Men i Arbeiderpartiet så vil en ha fellesskole og ikke privatskoler som dette. Ja, når denne saken var til behandling så gjorde Arbeiderpartiet lokalt de samme vurderingene som partiet vårt gjør sentralt. Det er at de ønsker å satse på fellesskolen. Og det må jo jeg forholde meg til, være lojal mot min partigruppa. Men i dag så representerer jeg kommunestyret, jeg representerer Karmøy kommune, og da er det et flertall for at denne skolen skal bygges. Nei, jeg synes jo det er veldig trist å tenke på at denne skolen hadde ikke vært til hvis venstresiden hadde hatt gjennomslag for dette med en lokal vetorett og si nei. Og da hadde 4 av 5 etableringer som er skjedd siden 2013 ikke vært til.
Samtidig så åpnet de en skole på Stord akkurat, Danielsen, der det bare var to små klasser og plass til godt over 150. Det stiller jo enkelte lokalpolitikere seg spørsmål om nødvendigheten av. Ja, altså det er jo viktig at en hele tiden oppfyller læreplanen, disse strenge kravene, og så vil det være noen skoler som det er mindre elever på, andre vil ha veldig, veldig mange. Men det aller viktigste er jo den offentlige skolen som er liksom kjernen i det. Det er jo bare noen få prosent, et par prosent som velger alternativ, men menneskerettighetene sier at det er jo skal være mulig for foreldre og barn å velge annerledes.